Politiet i Oslo har pågrepet en 18-åring i samband med knivdrapet på en mann i Sofienbergparken. Drapet i dag er det 7. i hovedstaden så langt i år. Det er bare ett mindre enn i hele fjor. Igjen har det skjedd et drap i Oslo. En 45 år gammel mann ble i dag tidlig stukket ned med kniv her i Sofienbergparken. Kvart over 6 fikk politiet melding om drapet og rykket ut med hundepatruljer og kriminalteknikere. Senere på dagen ble en 18-årig kjenning av politiet pågrepet og skal avhøres på politihuset. Han har hatt en samtale med patruljemannskapene som gjør at han knyttes til gjerningen. Det som nå står igjen, det er å se hva han da forklarer. Han har ikke tilstått? Nei, det kan han ikke, for han har nettopp begynt å forklare seg, så vi venter med det formelle. Mannen som ble drept har tidligere hatt tilhold i parken, og også han er kjent for politiet. Nøyaktig hva som har vært foranledningen vet man ikke enda, men 6 vittner er avhørt i saken. Vittner har beskrevet det som at det var et basketak mellom de to, og kort tid etterpå så faller da den drepte i bakken. Dette er det 14. drap i Norge i år. På samme tid i fjor var tallet 6. Oslo topper drapsstatistikken, og bare til nå i år har 7 mennesker blitt drept, mot 8 i hele fjor. Altså, antallet er som det var for hele fjor, har vi nå fått å researche 3 måneder, og vi har ikke en forklaring på hvorfor det. Politiet har... Det er funnet 3 massegraver med til sammen 35 lik i Bamiyan-provinsen i Afghanistan. En 46 år gammel mann ble i dag tidlig funnet drepen i Sofienbergparken i Oslo. En 18 år gammel mann er arrestert og sikta for forsettlig drap. Det skal ha vært flere vittner til drapet som skjedde ved 6-tida i dag tidlig. Politiet kom hit til Sofienbergparken like før klokken 6:30 i morges, ikke lenge etter at 46-åringen ble stukket ned. De fant ham liggende livløs i parken. En rekke vittner kunne fortelle politiet hva som hadde skjedd. Det har skjedd en tildragelse mellom disse to. Hva som har forårsaket dette og hva som ligger bak vet vi ingenting om. Siktede sitter nå i avhør, og dette vil nå pågå utover kvelden. Utover formiddagen jobbet politiet med å sikre tekniske spor til drapsetterforskningen, og parken ble stengt av. Den siktede ble pågrepet hjemme hos seg selv kort tid etter drapet. Vi mener at vi har rette person som har vært involvert i dette. Vi har jo også i tillegg til dette kommet over en kniv som vi mener kan knyttes til ugjerningen. 18-åringen er siktet for forsettlig drap. Både han og 46-åringen er kjenninger av politiet. Siktede, han er jo nå en ung gutt. Han er kjent av politiet for mindre straffbare forhold. Når det gjelder avdøde, så var han også kjent av politiet og vanket da mer da ut i et mer sånn utemiljø, og hvor han hadde kanskje da sånn til og fra når det gjelder bopel. 18-åringen fremstilles trolig for varetektsfengsling i morgen.